Tusen takk, president. Selveierdemokratiet er en av bærebjelkene i det norske samfunnet. Omtrent 8 av 10 eier sin egen bolig, og vår jobb bør være å styrke og støtte opp om dette. Samtidig ser vi at det blir stadig vanskeligere å komme inn på boligmarkedet, særlig i pressområder. Boligprisene øker samtidig som rentene går opp, og det fører til økte bokostnader for mange i en allerede presset situasjon med prisøkning på mange andre områder også, president. Antallet førstegangskjøpere har de siste årene vært økende, men tall fra 2022 viser nå at det var nedgang i antall førstegangskjøpere i alle kvartal, og sykepleierindeksen for 2022 var heller ingen gledelig lesing. Den viser at i 2022 kunne en sykepleier bare kjøpe 1,2% av leilighetene i hovedstaden. President, det er derfor viktig at vi prioriterer tiltak som kan få flere ut på boligmarkedet. Og det aller viktigste vi kan gjøre for å møte boligmangelen, det er å bygge flere boliger, president. Og her ser vi at særlig pressområder og flere av de store kommunene sliter med å møte det behovet som er i markedet. President, jeg er bekymret for at regjeringen ligger etter på dette området, ligger bakpå både nasjonalt og lokalt. Mange av grepene som trekkes frem, for eksempel i forrige debatt, er jo som oftest ikke lagt frem av regjeringen selv. Det er jo gjerne fordi at det har blitt presset i det av SV, alle honnør til SV, for eksempel det med bostøtten, for å svare ut den fra forrige debatt. Men, og det er heller ikke så lenge siden at regjeringens eget utstillingsvindu her i Oslo kom på en jumboplass i kåringen av igangsetting av nye boliger. Og vi ser den samme trenden også i andre byer. Så når behovet for boliger i pressområder øker, så kan ikke vi lenger sitte stille og se på, president. Det er viktig at saken kommer høyt opp på dagsorden. Antall igangsettinger må opp. President, nasjonalt har vi det siste året sett at regjeringen og regjeringspartiene flere ganger har nedprioritert løsninger som vil få flere inn i boligmarkedet. Den helhetlige stortingsmeldingen om bolig er utsatt i slutten av denne stortingsperioden. BSU-ordningen har blitt svekket, den rammer nesten 300 000 som sparer i den. Og dette er, BSU er jo et tiltak som går direkte på førstegangskjøpere, som sparer til sin inngangsbillett til å kunne komme inn i boligmarkedet, president. Videre har jo regjeringen også kuttet i statsbudsjettet for 2023 ordningen som skal hjelpe flere vanskeligstilte inn i boligmarkedet, og som skulle gå til å prøve ut nye boligmodeller for personer med særskilt behov. Og det siste året har det ikke skjedd så mye for å hjelpe flere inn i det norske boligmarkedet, president. Jeg har gjennom diverse debatter hørt noen justeringer som er gjort, som oftest på bakgrunn av forhandlinger i Stortinget, men regjeringens eget initiativ legger jo også en viss retning på hvor man skal, president. President, for å komme inn på boligmarkedet er det viktig at vi at det finnes faktiske boliger å kjøpe. Det blir ikke flere boliger av festtaler og initiativer og forventninger. Det må tas grep, president, både nasjonalt og lokalt. Og som sagt, så er det viktigste for å kunne gjøre det, det er å holde byggetakten oppe. Og det er derfor urovekkende, president, å lese boligstatistikken som boligprodusentene la frem i februar for 2022. Det viser at vi har gått fra en tid hvor byggetakten var så høy at du måtte tilbake på 70-80-tallet for å finne noe lignende, til at vi nå ser at vi har et fjorår som var det svakeste året for nye boliger siden finanskrisen. Og de peker på flere årsaker til dette, men to av bidragsyterne til at det bygges mindre er økte byggekostnader og lang saksbehandlingstid, president. Og det er på denne bakgrunnen at jeg har dette spørsmålet i min interpellasjon, president, til statsråden, og det er: hva vil regjeringen gjøre for at byggetakten skal gå opp og at flere i pressområdene skal komme inn i boligmarkedet? Takk, president.